det som kan bli den største utfordringen min, det blir også å bli dratt med inn I en sånn en, et forferdelig festlokale med sånn potetskramlemusikk som jeg kaller det så du må skrike for å prate. Alle stedene vi går ut så det sånn at musikken så høy at du må på en måte rope. Mm. Jeg må ha det rolig på en pub sånn at jeg vil prate. Jeg hater sånn sted hvor man ikke kan danse. Ja. Og folk som står og danser og hopper I grupper, jeg liksom vant med det at de gamle der, så gikk vi bort og bydde opp dama da, og så dansa vi. Nå på mandag skal Magne overta livet til Peter på 22. DNB presenterer Ung igjen. Følg eksperimentet fra dag til dag, hele neste uke på VGTV.